I denne leksjonen skal vi lære om rette linjer, og målet med leksjonen her at dere skal lære å tegne en rett linje i et koordinatsystem. En rett linje det en type graf som formet som en rett linje. Og uttrykket, eller ligningen som vi også kaller det, for linja, alltid på den formen vi ser her. Y lik AX pluss B, hvor A og B ulike tall. Vi skal se på to eksempler i den leksjonen her. Og det første eksempelet har vi her. Vi skal tegne den rette linja Y lik 2X minus 3. For å kunne tegne den linja, så må vi regne ut koordinater som vi skal merke av i et koordinatsystem etterpå. Og de koordinatene regner vi ut ved at vi velger oss noen verdier for x-koordinatene. Og så bruker vi ligningen for linja, den som står her, til å regne ut de samsvarende verdiene for y. Og de verdiene vi finner da, de setter vi opp i en verditabell, som jeg har laget et eksempel på her, med x-verdier og y-verdier. Og nå ser vi at jeg allerede har valgt meg noen x-verdier her. Jeg har valgt 0. Det alltid lurt å begynne med 0 når vi tegner en rett linje. Og så velger vi oss ett eller to andre tall. Og nå har jeg valgt 2 og 4. Og når vi skal regne ut da de y-verdiene som hører til hver av de x-verdiene her, så bruker vi ligningen for linja. Den x-verdien vi har valgt, den setter vi inn i stedet for x i ligningen, eller formelen om vi vil kalle det det. Og da skriver vi det sånn, y lik 2 ganger, og i stedet for x så skriver jeg nå 0 for den første y-verdien vi skal regne ut, og minus 3. Når vi regner ut det, så finner vi at det blir minus 3. Da skriver vi minus 3 inn i tabellen her. Og da ser vi at x 0, det gir den samsvarende verdien y lik minus 3, ut fra ligningen. På samme måte så regner vi ut for de andre x-verdiene. Vi setter inn 2 neste gang, i stedet for x i ligningen, eller formelen for linja, og minus 3. Når vi regner ut det, så finner vi at det blir 1, så da kan vi skrive 1 inn i verditabellen vår. Den siste utregningen vi skal gjøre, den x-verdien vi valgte som var 4, og da setter vi 4 inn i stedet for x i ligningen. Da blir det 2 ganger 4 minus 3, og det 5. Da kan vi skrive 5 her. Da har vi laget verditabellen vår. Og den bruker vi nå når vi skal merke av koordinatene i koordinatsystemet. Da må vi finne fram et ark. Men jeg gjør jo det her da på PC, så jeg har brukt PC-en min til å sette opp et koordinatsystem. Jeg lager litt plass her. Her har vi koordinatsystemet mitt. Og nå ser dere at jeg har merket av de tre punktene. Og så har jeg trukket linja gjennom de tre punktene. Det første punktet det i koordinatet 0, minus 3. X 0 og y minus 3. X 0 finner vi her, og minus 3 på y finner vi her, så da må vi merke av punktet A. Her. Det neste punktet punktet 2,1. 2 på x og 1 på y. Da går vi først inn langs x-aksen og finner 2. Og så går vi oppover da til vi kommer til 1 på y-aksen. Da får vi punktet B her. Det siste punktet, 4 på x og 5 på y. Da må vi alltid finne x-verdien først,
når vi tegner koordinater, så her finner jeg da 4 på x, og så går vi oppover til vi kommer til 5 på y, og merker av det siste punktet. Når vi har merket av alle punktene i koordinatsystemet, kan vi ta linjalen vår, og tegne en rett strek gjennom alle punktene, som dere ser at jeg har gjort her. Når vi har rette linjer, så er det ikke nødvendig å regne ut 3 punkter, sånn som jeg har gjort nå. Vanligvis så regner vi bare ut 2 punkter, som jeg har skrevet til slutt her. Det vil si vi velger oss 2 x-verdier, så jeg kunne nøye meg med 0 og 4 her. Og det er viktig at de 2 x-verdiene vi velger ligger nok så langt unna hverandre, slik at den grafen vi tegner blir mest mulig nøyaktig. Det var det første eksempelet. I det eksempelet her så var uttrykket eller ligningen for linja allerede oppgitt, nemlig y lik 2x minus 3. Men mange ganger så er det sånn at vi må lage ligningen for den rette linja selv, og et sånt eksempel skal vi se på her. Da går vi videre til neste side, hvor vi skal se på et eksempel der vi må lage den formelen for den rette linja selv. Her har vi en oppgave der Jørgen selger aviser på søndager, og han får 5 kroner per avis, i tillegg til en fast lønn på 200 kroner hver søndag. Og det første vi skal finne ut, det er hvor mye Jørgen tjener en søndag der han selger 20 aviser. Og det kan vi finne ut greit på den måten her. Vi tenker oss at, jeg skal bare skrive A, oppgave A. Vi har da, Jørgen selger 20 aviser, og han får 5 kroner per avis. Det vil si at han må tjene 5 ganger 20 kroner til sammen for de avisene han selger. Men i tillegg så tjener han jo 200 kroner hver søndag i tillegg til de avisene han selger. Så det må vi også ta med. Og da finner vi at Jørgen tjener 300 kroner den søndagen han solgte 20 aviser. Og den utregningen der, den kan vi bruke når vi skal lage en formel. For i oppgave B, så står det at vi skal finne en formel som gir inntektene y. Og det betyr at vi skal skrive y er lik uttrykt ved antall solgte aviser x en søndag. Så i stedet for antallet aviser, så skal vi nå skrive x, betyr det. I sted så vi at vi må ta 5 og gange med antallet aviser for å finne ut hvor mye han tjener for hver avis han selger. Det må bli det samme som 5 gange x, eller 5x. Så hvis vi tar 5 og ganger med antallet aviser x, da finner vi hvor mye han tjener på avisene til sammen. Men i tillegg må vi plusse på 200 kroner som han får uavhengig av antallet aviser han selger. Da har vi en formel, eller en ligning, for en rett linje. Og i oppgave C blir vi bedt om å tegne den rette linja. Det skal vi se på nå. I sted så vi at når vi skulle tegne en rett linje, så må vi velge oss noen x-verdier, og så må vi regne ut y-verdiene som passer til. Og det skal vi gjøre nå. Vi skal velge oss 2 x-verdier og sette det inn i en tabell. Og da gjør jeg sånn. Da lager vi oss en tabell først. Med x og y. Ja, y nederst helst. Og nå skal vi velge oss 2 x-verdier. Og i sted så nevnte jeg at det alltid er lurt å la den ene x-verdien være 0. Og det tar vi. Og den andre x-verdien bør være langt unna 0. Eller langt unna den første. Og x, det er antall solgte aviser.
Og da kan vi tenke oss hvor mange aviser kan det være sannsynlig at Jørgen selger en søndag? Ja, kanskje det sannsynlig at han selger 50? Da velger vi 50 som den andre x-verdien. Da skal vi regne ut hvor regne ut y-verdiene som passer med x-verdiene. Det vi må gjøre da, at vi må sette inn i den formelen vi lagde i den første, eller i B-oppgaven. Først setter vi inn 0. Vi velger oss 0. Og så setter vi inn 0 i den formelen vi har valgt oss her. Så da blir det 5 ganger 0 pluss 200. Det har jeg skrevet her. Y er lik 5 ganger 0 pluss 200. Det er 200. Så den første y-verdien blir 200. Så etterpå så valgte vi oss x lik 50. Og da skal vi putte det inn i formelen vår også. Da får vi y er lik 5 gange 50 pluss 200. Og det er 450. Da setter vi det også inn i tabellen vår. Da har vi ferdig en verditabell som vi kan bruke til å tegne grafen. Da må vi finne oss et koordinatsystem, og så må vi plotte inn de to punktene i koordinatsystemet. Det har jeg gjort her. Her ser vi et koordinatsystem hvor jeg starter på 0 og slutter på 50 på x-aksen, og det er fordi jeg valgte meg 50 som en stor verdi. Noen ganger blir vi får vi oppgitt i oppgaven hva den siste x-verdien skal være. Og y-verdien ser vi at går opp til 450 her, så da må y-aksen også gå opp til 450. Så setter vi inn de to verdiene, eller de to punktene. Det første punktet er når x er 0 og y er 200. X er 0 her og y er 200 der, så da setter vi et punkt der. Og det neste er når x er 50 og y er 450. Da går vi bortover og finner x 50 og går oppover til y 450. Merker jeg punktet der. Så trekker vi den rette linja gjennom de to punktene. Da har vi tegnet den grafen. Og senere skal vi se at vi kan bruke den grafen til å finne svar på andre spørsmål angående Jørgens inntekter. Ved å bare lese av grafen. Da håper jeg at dere forsto noe av det her. Lykke til!